hurra for deg som fyller ditt år. Ja, deg vil vi gratulere. Alle omkring. Og se når du vil marsjere. Bokken ikke nei, og snu oss omkring. Danse litt for deg med hopp og spredt og spring. Ønsker deg å gjøre alle gode ting. Og si meg så, hva vil du mere? Gratulere. Juhu!